kommer det så opp spillerne, så har jeg et par erkjentligheter å berette. Espen Haaland blitt valgt til årets spiller av spillerne selv. Han får et gavekort på 1000 kroner fra MXsport på Randaberg. Så har vi en til, og det er Jostein Gabrielsen. En stor takk til Jostein Gabrielsen. Han trer nå av som oppmann etter å ha hatt dette vervet i en mannsalder. Vardeneset Ballklubb takker ydmykt for den jobben han har gjort. Han er for øvrig en av tre æresmedlemmer i klubben. Come on, come on.
Ja! Mastik! Ja! Mastik! Kom igjen, du er dritt!